jeg har jo egentlig lenge tenkt på det. Jeg skal gjøre det en gang. Og da synes jeg det passet bra en gang når Ragnhild kom med. Så da fikk hver i sommer, helt sikkert at hun kom, så bestemte jeg meg en gang, så hadde jeg skrevet og ringt ut til søskenbarna mi. Og hørte hvordan de var innstilt til det. Og alle sammen var veldig positivt. Vi har fått utdelt en sånn en slags tavleoversikt i dag, og der ser vi at de som er bosatt der store, de er bosatt i Australia og Kanada. Ja, det er veldig artig at du har kommet helt fra Kanada hit, Ragnhild. Det synes vi er veldig festlig. Hvordan synes du det var å komme til Norge igjen? Det er vel en 4 år siden du var her sist? Ja, det er akkurat 4 år siden jeg var her med Laila. Og det er veldig trivelig å komme hit til Stanley. Spesielt denne gangen i og med at vi fikk være på familiestedene. Tilbake til Ørjen igjen. Hvor mange er det egentlig som har kommet hit nå? I dag er det vel samlet 68 stykker her. Og vi har altså 12 søskenbarn. I det hele er vi 14. Det er to som er bort. Og da, som jeg har med barn,